Så fint. Da fikk vi inn det perspektivet også. Det har jo vært fire veldig forskjellige innfallsvinkler her nå, så tenker jeg at jeg bare ber alle innlederne komme opp. Oddne, vil du ta stolen? Det har vært fint. Så kan vi ta en liten runde i panelet før vi slipper opp for salen. Jeg synes jo det var interessant det som sto først i powerpointen her fra Nasjonalmuseet, at stortingsmelding 46, som da kulturpolitikk fram mot 2014, som da det retningsgivende rammeverket som vi jobber innenfor, der står, de slår fast at kunsten har egenverdi, og så som sitatet du har tatt med, Ida, var jo at publikum skal utfordres intellektuelt og emosjonelt. Og så slutta den powerpointen med at museet har ikke ansvar for publikumsreaksjoner, men dere har ansvar for å tilrettelegge for mulige reaksjoner, eller opplyse om mulige reaksjoner. Og da tenker jeg jo sånn at i skolesekken, hvis vi da anerkjenner kulturelle skolesekken som et kunstprosjekt, skal det da gjelde andre regler for den kunsten som vises? Skal man ta mer ansvar for publikumsreaksjoner i skolesekken enn man gjør ellers når man driver med kunst? Dette trenger ikke å være noe styrende for den runden, men det, liksom, det jo det som kjernespørsmålet her i dag, og med bakgrunn den forestillingen som stoppet. Så vet ikke, Runi, du hoppet litt sånn i sted her, når Gry hadde sitt innlegg. Så var mer sånn teoretisk, med en teoretisk innfallsvinkel, så nå kan du jo få lov til å komme med tilsvar. Jo, det jeg vel reagerte mest på var at premissene som debattanten la for dagen, de var feil etter min vurdering. Premissene ble det sagt for de grenseløse, er at det er en overdrivelse, og at man løfter det ut av rammene. Men det er det jeg tenker, det er nettopp det det ikke gjør. Det er veldig naturalistisk. Så det er ingen, det er ikke et kunstnerisk blikk på lidelsen som sådan. Det er en beskrivelse. Og det gjør det veldig vanskelig. Når det er sagt, så, som jeg også sa innledningsvis, så er jo heller ikke dette spiseforstyrrelser og selvskading som de fleste sliter med. Som du også sa, du var jo veldig alvorlig syk og var innlagt. De aller fleste er jo ikke så alvorlig syke. De har mildere symptomer, men allikevel kan bli trigget til veldig alvorlige symptomer, nettopp fordi at det som kommer til uttrykk her, det bidrar til, eller de grenseløse forteller at dette er en måte å håndtere det som er vanskelig på, og at du opplever akkurat det du er ute etter som ungdom, og dempe de vonde følelsene. Og det å, du er på søken etter både identitet og mening, i den aldersgruppen som dette er ment for, og det er jo målgruppen som jeg hele tiden har vært opptatt av. Og det er jo veldig stor forskjell fra det dere gjør i forhold til det som blir presentert i skolesekken. Og det er jo nettopp at de også lærerne, eventuelt på videregående, som ville velge å ta med seg elevene sine og se en sånn type forestilling eller en film, de ville også bruke mye tid på å forberede dem i forkant, og ville sette seg godt inn i hva det er vi skal se. Og ikke minst så vil man være opptatt av hva er meningen, hva ønsker vi å formidle. Og det er jo det dessverre som skjer med den kulturelle skolesekken, det er at den kommer veldig brått på de fleste. Og er det i dag vi skulle se den, eller hva er det vi skal nå? Er jo dessverre noe som er gjennomgående. Jeg har selv jobbet i skolen. Så det er vel kanskje den store forskjellen da. Nei, du har jo... Ja, jeg har jo mange punkt, men vi kan ta det etter hvert. Ja, jeg vet ikke. Gry, vil du... Ja, jeg aksepterer jo din tolkning av forestillingen.
Og jeg konstaterer at din lesning svært følelsesmessig begrunnet. Når jeg var inne på distanseteorien, så la jeg vekt på sider av den forestillingen som handler om styrte estetiske konfrontasjoner mellom ulike elementer, kunstneriske elementer. Og det med blikk på det og den helheten, du kan også se at forestillingen ikke nødvendigvis spiller på følelser. Jeg aksepterer at den gjør det for deg. Men jeg tror i analysen av den... Jeg synes du veldig arrogant, må jo, jeg si. Jo, det er fint. Oi, det helt greit. Du begynte med å si at mine premisser var helt feil, så det jo også... Men jeg aksepterer at du ser på det på den måten. Men jeg har en annen virkelighetsoppfatning her. Og den det at når man lager styrte estetiske konfrontasjoner mellom elementer, sånn som vi ser her, så jobber man med å avdekke mentale forestillinger, og man fremviser maktstrukturer som individet projiserer på seg selv, gjerne tenkte, altså vrangforestillinger. Og det det interessante med den forestillingen, og som handler veldig mye om hvordan samtidskunsten egentlig forsøker å gå inn og skape bevisstgjøring, synliggjøre makt, avmakt, og hvordan sosiale forestillinger tas inn, gjerne selvpålagt, hos individet. Derfor så mener jeg at tema her, gjennom måten de kunstneriske virkemidlene brukt, viser oss en smerteerfaring som egentlig ganske allmenn. Vi alle del av dette maktspillet i større eller mindre grad. Men du ser det litt som ut fra en skadet person, men jeg ser det ut fra et allmänt perspektiv. Vet du hva, jeg må få lov å korrigere. Jeg har en mastergrad i helsefremmende og forebyggende arbeid, og det som en fagperson jeg har gått inn og vurdert dette stykket. Og det mitt premiss, bare så det veldig tydelig. Og så synes jeg et annet blikk vi må ha, og det vi må være veldig varsom når vi går inn og vurderer en forestilling, på hvilket grunnlag vi gjør det. Om vi gjør som med Joshua Bell, at vi tar på en måte en enkeltpersons fragmenterte opplevelse av noe utenfor en kontekst. Hvis man legger sånne menneskers opplevelse til grunn, slik som de 1097 som gikk forbi Joshua Bell, så ville han vært søppel. Så man må, det veldig viktig at når man vurderer kunstens effekt og virkning, at man tar utgangspunkt i de estetiske virkemidlene og erfaring av dem ved å vie det oppmerksomhet. Det vil si at det en veldig stor forskjell på å legge det til grunn, og det å shoppe for eksempel en forestilling i fragmenter på nettet og legge det til grunn. Jeg vil bare spørre deg, når du engasjerte deg i denne debatten, hadde du sett og opplevd forestillingen i kontekst? Jeg hadde lest om forestillingen, og jeg hadde ikke sett forestillingen live. Det gjorde jeg første gangen i dag. Jeg hadde sett den på YouTube. Ja. Jeg vet ikke om det var svar på... Ja. Og det var jo på bakgrunn av... grunnen til at jeg ble gjort oppmerksom på forestillingen var jo et oppslag i Drammens Tidende, hvor den ble vist for kulturkontaktene. Og overskriften var vel har kost om selvskading eller hjelp meg kanskje i hvert fall at det var og det var intervju med en del lærere som hadde hatt med sine elever og som var følt seg tatt på senga og som mente at det var langt utover det man kunne forvente elever skulle eksponeres for i skoletiden. Og ikke minst i forhold til at kanskje lærere, foreldre også burde hatt et ord med i laget, og ikke minst ha fått informasjon om hva elevene hadde vært eksponert for i løpet av dagen, sånn at de kunne fortsette noen samtaler hjemme. Så jeg føler at jeg satt meg ganske grundig inn i hva dette dreide seg om.
Og jeg har jo også jobbet i, ja, for 20 år tilbake sammen med Ingrid Jan Bell, svenske skuespilleren, som har skrevet Matdemonen, som også har blitt spilt i Norge i veldig mange år. Og nettopp fordi at hvordan det ble da jobbet veldig grundig med, skal vi se, den ble sendt ut på, med Riksteatret i 1995-1996, fikk penger av helsedepartementet, forebyggende avdeling, hvor det ble lagt veldig vekt på tilretteleggingen og etterarbeidet, sånn at det var premissene og forutsetningene. Så det jeg tenker er jo, utifra mitt faglige ståsted i forhold til å forebygge, og både psykiske lidelser, spiseforstyrrelser, selvskading, så handler det om å nå ungdom med alternative løsninger. Vi kan mye om konsekvenser, adferds, hvordan de tenker, og hvordan de kan bli påvirket til å tenke både positive og negative tanker. Så, ja, jeg tror jeg bare jeg har lyst til å gi ordet til Nasjonalmuseet, Ida. Jeg prøver meg. Jeg tenker jo, hvis vi snakket i begynnelsen om at, om at det ikke skulle bli bare en sånn ord mot ord, dette her, men mer en sånn utvikling, så tenker jeg det jeg drar som en fellesnevner da, fra det dere sier, at vi er vel kanskje alle ganske enige om at reisverk og stillase og innpakning har ganske mye å si. At det er noe av det viktigste vi gjør, at det har for oss i Ketchup og Blod vært vårt hovedfokus egentlig. Det var, vi begynte selvfølgelig med kunsten, men så så vi at reisverket var ekstremt viktig da. Ja, kan jeg supplere litt? Altså, jeg synes intet tema skal begrenses mot skoleverket, altså elevene skal også møte alle de vanskelige temaene. Men vi vet erfaringsmessig at de premissene som ligger til grunn i den kulturelle skolesekken, at den er, du er inne på noe, det er ofte uforberedte klasser og skoler og lærere, så det er viktig at vi, kjenner, vi som produsenter til skolesekken er klar over de premissene som møter oss på skolen, og tilrettelegger temaene eller forarbeidet utifra den kunnskapen om de premissene som skolen faktisk er. Det forstår jeg. Jeg har lyst til å ha en kommentar for deg også, Juni. På hva vil du at jeg skal kommentere? Nei, altså det som Per-Odd sa nå med at det ikke er noe tema skal være utelatt fra skolesekken. For du sto jo med og snakket om ut fra ditt personlige og jeg er for så vidt helt enig i det, at ikke noe tema skal ekskluderes fra skolesekken. Og jeg synes jo også altså at man skal ta opp temaer som spiseforstyrrelser. Kjempeviktig, utrolig vanskelig. Og jeg må jo si at sånn som den forestillingen er nå med de tekstene, så synes jeg jo ikke at ungdomsskoleelever er riktig målgruppe da. Nå vet jeg ikke om er forestillingen laget, altså tenkt til ungdomsskoleelever? Ja, ok. Og i så fall så er det jo ekstremt viktig med et opplegg rundt det her. Og jeg vet jo, altså, som også sagt, at det er liksom et opplegg. Men det er hyre sjeldent at skolene faktisk bruker de oppleggene. Og så er det også ganske mange av de oppleggene, eller som kanskje ikke nødvendigvis er så veldig gjennomtenkt. Jeg har sett, jeg skrev en eksamensoppgave om formidling og den kulturelle skolesekken, og da reiste jeg og så en del forestillinger, og så på hvordan formidlingen fungerer altså i etterkant, og ofte så er det jo sånn at det er sendt med et sånt brev med forslag til diskusjon, typisk. Jeg vet ikke om det er gjort her, altså sånn. Nei. Nei, nei fordi altså, ofte så er det type sånn forslag til sette elevene i grupper og diskutere dette her, og da en typisk sånn greie ville vært, kjenner du noen som har spiseforstyrrelser eller driver med selvskading, og veldig ofte så er det sånn.
Og det også litt sånn lite gjennomtenkt. Mange sånne ting lite gjennomtenkt. Tenk hvor kjipt det for en som sitter da med en spiseforstyrrelse eller en som selvskader, og alle i klassen vet det. Så sitter de der og skal de si, kjenner du en person? Altså, det veldig lite, det veldig mye som ikke gjennomtenkt, og det veldig mye, altså det veldig sjeldent skolene bruker disse oppleggene, og da tenker jeg at da det i hvert fall, da det ikke bare ubehagelig, holdt jeg på å si, da blir det farlig i mange tilfeller, altså hvis det ikke et nettverk rundt. Men her regner jeg med at det veldig mange som sitter i salen som har kommentar på akkurat dette her. Men først, Gry, du har tegnet deg, og så åpner vi opp for salen. Ja, et hovedpoeng jo så klart at måten kunstinstitusjonen etablerer rammer, og hvordan kunstneren uttrykker seg i verket, helt avgjørende for hvilke temaer man tar inn når man programmerer eller viser kunst for barn og unge. Og det helt avgjørende at man nettopp har en kunstfaglig kvalitativ kunnskap når man etablerer disse rammene i samarbeid med skolen. Og jeg håper jeg gjennom eksempel i sted, når jeg viste hvordan jeg arbeidet, som en representant for den kulturelle skolesekken og det systemet, at det ikke fungerer så dårlig som her sagt. Jeg vil si med respekt for mine kollegaer at det et tungt, langt tenkearbeid rundt om man lager et forarbeid og et etterarbeid knyttet til hver enkelt forestilling og de virkemidlene. Og som jeg sa, denne forestillingen har et rammeverk som slik at man ikke skal gå direkte og snakke om temaet, hverken før eller etterpå. Man skal heller ikke la enkeltmennesker utlevere seg og la de få fokus. Ja, ja, du selvskader, du ja. Det eventuelt dem selv som velger da å snakke, eller skjerme seg bort, altså at man får... men forestillingen jo ikke rettet som et terapeutisk prosjekt for å lage forebygging. Nei. Det ikke et premiss for dette kunstprosjektet. Premisset å ta samtidskunstens virkemidler og jobbe med makt, avmakt, distansteknikker for å skape selvrefleksjon. Også fordi som det gjelder. Da tror jeg vi skal få en første fra salen her. Jarl? Det følsomt. Jeg heter Jarl Flåtenbjørk, lager forestillingen selv for Kulturell skolesekken. Har laget forestilling om uaktsom voldtekt, psykiske lidelser, grenseløshet. Og det bare veldig godt at du minnte om at vi prøver å ikke være så følelsesfulle, for det her, jeg kjenner at jeg håper å eksplodere. Nei, men seriøst, for det vanskelig, og det ingen som har svaret på dette her, tror jeg. Altså det fint hvis vi kan bruke hverandre til å finne et svar. Ja. Bare for å forstå argumentasjonen for å stenge ned forestillingen, handler om at forestillingen lærer bort mestringsstrategier, skadelige, selvdestruktive mestringsstrategier. Og forestillingen har ikke en... oppskrift på hvordan man eller alternativ utgang til hvordan man kan mestre det vonde. Annet enn det jo din tolkning. Min tolkning? Ja. Nei, jeg prøver å oppsummere Runi Børresens tolkning. Okay. Det derfor du ønsket å stenge ned. Hvorfor, ikke sant? Da har jeg forstått deg rett. Da det ikke jeg som har gjort det, men ja, fordi at ja. Den det en kun fungerer som en symptombeskrivelse. Og innehar veldig mange triggere, som det har vært inne på. Ingen alternative løsninger, eller tilbyr et annet handlingsrepertoar. Ikke sant? Nei, fordi forestillingen, sånn som den fremstår, jo ikke en sånn narrativ begynnelse mitt slutt. Det en tilstand av et menneske som har det skikkelig vondt. Jeg har også hatt det vondt. Nei, men jeg kjente meg igjen i de smertene, selv om ikke jeg en ung jente som sliter med kroppsjag, da, kan du si. Jeg kjente meg veldig godt igjen i det. Og fikk veldig lyst til å snakke om det etter å ha sett denne forestillingen.
Og det tror jeg bra. Jeg tror at hvis denne forestillingen hadde vært konkluderende, altså et annet annen dramaturgi, sånn midt og slutt, sånn løser vi det. Jeg vet ikke hvordan dere har det, men hvis jeg hadde slitt med noen ting og funnet en måte å løse det på, og så hadde jeg fått en pekefinger som sa sånn, jeg begynner å gråte, sånn skal du gjøre det, så blir det bra. Da hadde jeg gått virkelig i kjelleren. Ja. Ikke sant? Så jeg tror denne forestillingen her hadde fungert, jeg tror helt klart at rammene rundt, reisverket rundt, at det mye å gjøre der, at det viktig. Men jeg synes denne forestillingen her, eller jeg tenker da at en samtale etterpå, etter denne forestillingen, hvor spørsmålet er, hva synes dere, er dette en god mestringsstrategi? Og så hadde noen sagt ja, eller noen sagt nei, og så, ok, ja, hvorfor synes du det? Og så hadde man snakket om det på den måten. Altså da, da ville man jo kunne fanget opp mye av det. Og jeg synes det ganske fantasiløst å stenge ned forestillingen. Det utrolig trist. Fordi dette, altså, hva skal vi med kunst, liksom? Og skal vi bli bedre mennesker, altså, så må vi finne måter å snakke om vonde erfaringer på. Og denne forestillingen gir virkelig det. Men det fordrer jo at både lærerne er trygge i seg selv, alle rundt skape de trygge rammene da. Nå, ja. Kan du, jeg skjønner at jeg gjør veldig inntrykk på det, men kan du runde av, og så kan vi gå videre? Jeg mener bare at det viktigste videre med en svakhet ved DKS, som man bør jobbe videre med, er jo nettopp det. Hvordan tar man vonde følelser inn i skolen? Mm. Ja. Og det var ikke for å være liksom, avfeide, men så å gå videre. Det var ikke for å gå videre at ikke det var interessant at du kom med, men bare til neste. Jeg har en sånn taleliste her, bare så det ikke du tar det. Vær så god, Guro. Men DKS, ja, hvordan vi kan ta vonde følelser i DKS. Og det er jo det som er kjernen her, ikke sant? Kan vi vise alt i DKS? Ja. Hvorfor? Hvorfor ikke? Ja, og du mener ja. Og det var jo egentlig en kjempefin overgang til det jeg har tenkt å si. Jeg sitter jo her som da, jeg vet ikke om det er så veldig mange lærere her, jeg. Men jeg har jobbet 10 år i videregående skole som lektor, og har vært kulturkontakt ved Bjertnes videregående skole, 2 år. Og jeg er veldig takknemlig for at det ble nevnt her fra Gry, at vi må være forsiktige med å undergrave den jobben som faktisk gjøres i skolen når det gjelder den kulturelle skolesekken også. Det er veldig lett å tenke at læreren har ikke tid, vi har ikke ressurser til å sette oss inn og forberede og sånn i forhold til forestillingen, og så blir det den gjengse oppfatningen. Men min erfaring med Bjertnes da, de 2 årene jeg var kulturkontakt, det var at hvis man virkelig vil, og ledelsen også vil, så kan man få til et veldig godt samarbeid med, i det tilfellet her, da, Akershus fylkeskommune. Og da tenker jeg, det er så den forskningen her, som er heller ikke noe kunstfaglig sterk, men jeg synes det var en utrolig flott og sterk forestilling, som traff meg også, og jeg så elevene mine i den, samtidig som jeg så at de representerer ikke én elevtype, men du finner en element da. Og så tenker jeg, det her hadde jo vært et perfekt verktøy å ta med seg i den videregående skolen for oss som har vært kontaktlærere på VG1 og er pålagt å gjennomføre et VIP-prosjekt, som er da et prosjekt om veiledning og informasjon om psykisk helsevern for ungdom. Og det er et prosjekt som pågår i en uke hvert eneste år, og alle kontaktlærere skal gjennomføre det prosjektet. Hvor mye fagkompetanse har da kontaktlæreren på tømrerlinja når han skal da gjennomføre det her om psykisk helse? Det er lite. Da får vi forslag om å vise filmer, og så kan du ta en samtale etterpå hvis du vil. Eller du kan ta opp tema som selvmord og så videre. Ja. Det er et sånt hefte da. Og så skal helsesøster bidra, men hvor mye kan helsesøster bidra som kanskje er ansatt i en deltidsstilling, og du har, ja, la oss si 15 VG1-klasser da, på en skole? Så jeg tenker at hvis man da flytter målgruppen litt opp, jeg kan ikke snakke for ungdomsskolen, for jeg har så lite erfaring derfra,
Men jeg enig med forrige talere at det her må ha vært en fantastisk mulighet for å gi elevene både god kunst, gode kunstneriske opplevelser, samtidig som du putter det inn i en kontekst hvor du kan få også et pedagogisk og personlig utbytte av det ettertid med en god samtale. Da tar vi elevene på alvor, vi ser dem, og vi lar dem ikke bare sitte foran sin egen skjerm og sosiale medier og se mye rart og ja, med den tematikken her. Vi, ja. Ja, helt enig. Ja, ja. Da det Ann-Kristin Sørli, ja. Ann-Kristin. Mitt navn Ann-Kristin. Jeg har jobbet med formidling på Ketchup og Blod. Og jeg har lyst til å dele en erfaring. Vi gjorde oss mange gode erfaringer, men en erfaring som jeg tror vi gjorde veldig smart i, var å invitere den brukergruppa. Vi hadde i forkant mange ideer og tanker om hvordan det her skulle foregå, og hvilke typer reaksjoner vi kunne komme til å få. Det her var etter at vi har satt anbefalt målgruppe på videregående, så 16-19 år. Men gjennom å vise de to filmene som utstillingen består av, og prøve å forberede de akkurat nok til at vi på en måte fikk deres reaksjon, uten at de på en måte visste for mye, og det å få den samtalen i etterkant, hvor blant annet de påpeker at de ønsker å kunne være anonym. Noen ønsker å kunne bli tipset på sted, hvor de kunne gå inn og lese om problematikken med overgrep, og andre ønsker å ta en direkte telefon og ha noen å snakke med. Den type informasjon tror jeg vi opplevde veldig nyttig og smart. Og fordi at vi er fagpersoner på kunst, vi er fagpersoner på å produsere kunst, produksjon av utstillinger og formidle kunst. Vi er ikke fagpersoner på overgrepsproblematikk. Ja, takk. Da kan du sende en mikrofon bak der. Ja, det der. Og så Knut etterpå. Ja, hei, jeg heter Claire Devangen. Jeg lager også forestillinger. Ikke noe i skolesekken forløpig, men jeg hadde lyst til å si noe om det som om konteksten, som jeg synes har kommet litt lite fram, akkurat det som DKS, vi har snakket om DKS sine styrke, sine svakhet, men jeg har lyst til å si at styrken er jo nettopp det fellesskapet. Det ble nevnt her at man opplever noe i fellesskap. Jeg opplever her at man har polarisert mellom mottaker og tilskuer som er syk eller ikke syk, som har problemer eller ikke problemer. Jeg tenker på forestillingen til Hågen, og hun har lagt en forestilling som virkelig berører, og jeg vil tro at den berører alle, ikke den som har, som sliter eller ikke sliter, men at, og det å gå inn i et sånt et opplevelsesrom sammen, at det i seg selv har så stor verdi, og man ikke skal undervurdere den verdien i den felles opplevelsen, og det felles referansen man har til en samtale, som ikke nødvendigvis handler om hvor går man videre, hvor skal man løse problemer, men her er det et rom i rommet for samtale. Og at det er virkelig en styrke med at det er tvang, med at alle får se det samme. At de kan snakke om dette sammen. Jeg håper mine døtre får se denne forestillingen.